så gir jeg bare dere ordet. Og så må vi alle være veldig tålmodige og ikke bruke opp all luften. Dette er lovlig HMS-messig, men ikke mer. Takk. Det er masse politi ut for. Jeg traff til om en slektning blant politiet, så jeg føler meg veldig trygg her. Broen XYZ heter mitt nye nordiske medie, og da må vi snakke skandinavisk, og dette er jo en skandinavisk festival, og Åsne, jeg må bare gratulere deg, jeg og aller først med pris. Tusen takk. Det var, mener jeg, for sent etter å lese boka di. Du gikk i kast med ekstremisme etter å ha gjort deg ferdig med ekstremisme. Du skrev om Anders Behring Breivik og Utøya, og så går du våge meg i kast en gang til med heftig problematikk, altså. Kan du fortelle, rett og slett, gå rett på sak. Hva var det som gjorde at du sa ja til dette? Det er litt som du sier, at det er en slags speilbilde av en av oss om boken min om 22. juli og Anders Behring Breivik og det som skjedde der, selv om det er helt forskjellige historier. Mm. Og jeg tror også de leses veldig forskjellig, for jeg tror nok vi har, jeg tror nok en av oss leses mer med følelsene, fordi jeg tror som alle nordmenn har en egen opplevelse av 22. juli og har hatt sine reaksjoner, sånn at den er nok mer sånn beverende følelsesmessig, mens dette, og da beskriver jeg egentlig liksom skriveprosessen også. Mm. Dette var uhyre spennende. Dette var sånn, hva? Det er helt nytt. Altså på en måte gå inn i et rom som jeg ikke ante fantes i altså, Oslo, i Norge. Ja, for dette her er altså sikkert i Stavanger også. Ja, sikkert i Stavanger også, det vil jeg tro. Men altså, to søstre. Bare gi et lite riss av hvem er disse to søstrene. Ja, og det begynte, for meg så begynte det slik 16. mai 2014 at jeg fikk en telefon fra Anne Gåthaug på Kage Forlag om at hun hadde møtt en barndomsvenn av seg som holdt på med et filmprosjekt som handlet om en far fra Somalia, eller norsk statsborger, men med somalisk bakgrunn, som var på leting etter døtrene sine i Syria. Og jeg hadde faktisk ikke hørt om den historien, fordi det er veldig mange som sier til meg, ja, det husker jeg, de jentene fra Bærum da de reiste og sånn. Men når jeg så på datoen da, når de reiste 17. oktober 2013, så skjønte jeg hvorfor, for da satt jeg liksom i sluttfasen med en av oss med 22. juli-boka mi, så da var jeg liksom ikke, da sitter man gjerne i et tunnelaktig tilværelse man følger ikke så godt med utenfra. Men da spurte hun meg om jeg kunne skrive om det, om jeg var interessert i det, og så var jeg liksom ikke sånn umiddelbart med en gang fantastisk, for jeg tenkte, først så tenkte jeg alle problemene som ville komme til å oppstå. Mm. Og det handler jo om at jeg har skrevet om en familie før, mm-hmm. og det gikk jo, du kan jo si det gikk bra, men det gikk jo også veldig dårlig. Det gikk jo endelig Høyesterett. Ja, det gjorde det. Så jeg tenkte at det er så mange skjær i sjøen når du skal skrive om noen, at jeg alltid sier først, vil du ikke heller skrive selv? Mm-hmm. Sånn at det må de ha vurdert, sånn at ikke de kommer etterpå og sier, den kunne jeg skrevet selv, eller altså. Nei, det kunne han ikke. Og så husker jeg første gang jeg da skulle møte den, bare noen dager, eller en ukes tid senere, skulle møte faren, som var han som drev prosjektet frem fra start. Så husker jeg at jeg tenkte at dette måtte være veldig formelt. Fordi her skulle det ikke være koselig, tenkte jeg. Her skulle jeg prøve å finne ut hva som var motivet til at de ønsket å skrive en bok om seg selv. Ikke sant? Hvorfor ønsker en familie en bok om sitt livs tragedie? Altså to søstre, 17. oktober 2013, sitter og spiser frokost til familien. Og de er 7 stykker rundt det bordet, eller i hvert fall i det kjøkkenet. Da. Og så sier de ha det. Skal til skolen, men drar til Syria. Har med kofferten, eller? Har med koffert, og det synes jo foreldrene er litt rart. Hva skal det med kofferten? Mm. Nei, jeg skal låne bort til en venninne. Mm. Så, og så ett år senere, da, ni måneder senere, når jeg får den henvendelsen, og spør dem hvorfor ønsker dere en bok om dette, så sa de, jeg synes de hadde god svar på at da jentene dro, så skjønte de ingenting. Men når de senere begynte å legge ut en del biter og puslet, begynte å pusle ting sammen, det var mye som var fremdeles manglet, men da så de jo at veldig mange tegnene hadde jo vært der. Og sånn sett så har jo disse jentene gått gjennom nesten en sånn ABC i radikalisering. Altså,
i dag ville de vært i PSTs søkelys, de ville vært i skolens søkelys, fordi tre år senere så vet vi veldig mye mer. Mm. Nei, for det er jo det som slår meg når jeg leser denne boken, så får jeg lyst til å rope høyt til lærer, eller til sosialarbeider, eller hvem de nå møter på veien. Så tenker jeg bare, nei, men så naiv det går an å være da. Har vi bare vært så naive? Men jeg ville egentlig ikke brukt det ordet, fordi at ikke sant, de første fremmedkrigerne som dro til Syria, de dro i 2012. Mm. Og de aller første så var det jo nesten liksom man støttet dem litt, fordi da var det jo ikke sant, Assad, det var kampen mot Assad, som bombet egen befolkning, som gasset egen befolkning, utførte kjemiske angrep, og så det var jo akkurat det samme som vi, som man fortsetter å gjøre i dag. Det hadde han begynt med. Så da var de liksom sto opp mot diktatoren. Og så ble jo den motstanden mer og mer islamistisk. Også fordi Assad ønsket at den skulle være islamistisk, ikke sant? Han slapp jo løs alle jihadistene han hadde fengslet opp gjennom årene, fordi hvis det var noen diktatorer i Midtøsten fengslet, så var det jo islamistene og jihadistene. Det var de de var mest redde for, som han nå slapp løs for å få en perfekt fiende, ikke sant? Som, han, som Vesten var mer redd enn de var redd Assad. Det er bakteppet. Disse jentene på 16 og 19 år, de reiser bare ett år etter de aller første, de aller mest hardbarka. Så i skolen, når de så at ikke sant, jentene ble jo veldig radikale, insisterte på å gå i niqab, altså full tildekking, insisterte på å følge de islamske bønnetidene 5 ganger om dagen, uansett om det var midt i en prøve eller en, noen holdt en presentasjon, så var det som pause, ut, jeg må be. Og selvfølgelig mye... mye problemer da, de kunne ikke ha gym, altså mye, de kunne ikke ha gruppearbeid med gutter hvis plutselig, hvis, altså si noen skulle, hvis de skulle spille en, ha en filmundervisning så måtte de gå ut, hvis de spilte musikk så måtte de gå ut, altså på en måte dette et veldig tegn på radikalisering og at du er en militant islamist. Men på den tiden i Norge og i Akershus fylke hvor de hørte hjemme, så var det fokus på tvangsekteskap og kjønnslemlestelse. Det hadde lærerne og rådgiverne og rektor hadde lest seg opp på dette og fått brosjyrer og fått til og med et eget kontor som, på en av disse videregående skolene hvor de gikk, som handlet om altså, å holde fokus på det. Så når de jentene endret adferd slik, så trodde alle at de var i ferd med å bli tvangsgiftet. De trodde det var foreldrenes skyld. Eller at de... så de trakk inn foreldrene, men foreldrene var jo mot den nikaben selv. Så ble det sånn, ja, ok, nå må dere høre på skolen, liksom. Og det var stadig... altså, lærerne som har fortalt meg etterkant, da, jeg, vi har rekonstruert de dialogene med lærerne, så er det jo hele tiden... de ser etter, plutselig er det en ny ring på fingeren, og hun er sikkert allerede giftet bort. Kanskje de er i ferd med å sendes til Somalia for å bli kjønnslemlestet. Så det, bare, det var det informasjonen man hadde der. Men det er jo ikke bare der, for det er også foreldre, altså lærere der som ser på dette som... det er jo tøffe jenter, spesielt hun eldste blir beskrevet som smart, sant? Og veldig, på en måte, og velformulert. Og det er flere lærere der som i alle fall i din tekst da, framstår som mer en ja, men stilig med mangfold, altså at det er tøft at de er litt sånn at de mener sterkt. Og det er der jeg lurer på om en da har vært, altså samtidig jeg skrev en kommentar om en av de som ikke blir som vi skrev, Aisha Shehzadi, som også gikk med niqab, som foreningen Les sendte rundt på skoleturné. Og min hunch da, antageligvis for jeg er vestlending, er at her sender en ikke rundt en forfatter, en sender rundt en forkynner. Og denne, dette forkynningselementet som også disse jentene da bedriver, virker det som om at kanskje da sekulære lærere er helt blinde for. Ja, og du fikk jo rett i det du skrev den gangen, fordi hun var jo en forkynner, Aisha Shehzadi, venninne av disse søstrene. Hun dro også til Syria, og er der fremdeles. Mm. Så den niqaben er jo et
et tegn på at du militant. For meg så det mer politikk enn religion, akkurat det plagget. Og selv om de veldig gjerne sier at de tar den på seg fordi det deres rett til ikke å bli sett, deres rett til å kle på seg, så sier den jo egentlig bare se meg, se meg, se meg. Ikke sant? De er jo, det jo fåtall kvinner i Norge som bruker niqab, men det jo signal på at jeg en militant muslim og jeg vil bli sett. Og det gjelder disse jentene også. Men og jeg tror jo også at det var en, ikke sant, det var en, det den der balansegangen i et samfunn også, da. Ved at ja, vi ønsker mangfold. Og så kan du si en naiv holdning i foreningen Les, som bare, ja, men kanskje det interessant å høre hva en jente i niqab sier om det valget. Og det det jo strengt, da. Det jo interessant å høre det. Og jeg skriver jo også om det i boken, men det fullt mulig at det hører mer plass hjemme i en bok enn på en sånn skoleturné, hvor hun forkynner, jeg tror ikke hun klarte å overbevise så mange. Men det noe med den... når du sier at... jeg bare liker ikke det ordet naiv, jeg på noen, egentlig. Men fordi at det hvert fall som jeg fant ut da, gjennom å jobbe med jentene, er at de ble møtt med en enorm velvillighet. I skolen, og det var litt interessant å oppdage, fordi disse jentene er jo veldig ofte, altså når jeg sier disse jentene, så det jo da altså militante, ytterliggående islamister, og altså veldig religiøse da, praktiserende muslimske jenter, de har en hang til en offermentalitet. Det er en hang til å si at, ja, men jeg får ikke lov, jeg blir undertrykt, jeg får ikke gå som jeg vil, jeg får ikke lov å gå kledd som jeg vil. Mens jeg har egentlig oppdaget det motsatte. Og der var jeg sånn, jeg ante ikke hva jeg skulle finne. Men hvordan de tilpasser. De tilpasser. Åja, du kan ikke ha gymmegutter. Ja, men ja, kanskje du kan slippe fotball. Ja, men kanskje du kan slippe. Kanskje hun ene som vil ikke kunne dusje med de andre jentene, da, så fikk hun lov å dusje i lærerens garderobe. Og til slutt ha en gym på utsiden av skolen nesten, ba hun om, i alle fall. Ja, til slutt så, ikke sant, så fikk hun, det var jo sånn treningsrom på den ene skolen, for de hadde også en toppidrettslinje. Og da hadde hun liksom, så, jeg kan ikke ha gym for det er musikk, jeg kan ikke ha gym fordi det er gutter, og så videre, og så videre. Hvor læreren går liksom fra skanse til skanse, og dette er en lærer som legger opp læreplanen i kroppsøvning etter ramadan. Ikke sant? Ramadan, en måned, hvor mange av disse, i hvert fall de over 18, faster. Så er hun sånn, ok, men da har jeg ikke hardtrening. Så hun er på en måte, du kan si, absolutt en kompromissvillig lærer da. Og til slutt så sier hun da til hun eldste jenta som går da i tredje klasse på videregående, at du kan få lage ditt eget treningsopplegg, du kan sitte på spinningsykkel, måle progresjon, lage et program, og så skal jeg sette en karakter på deg alene, du skal slippe å gymme de andre. Drømmesituasjon. Men det gikk noen uker før hun sa, hun og Jan, at nei, jeg kan ikke fortsette med det treningsrommet. Hvorfor ikke? Nei, jeg kan bare gjøre det hvis jeg har en garanti på at ingen andre kommer inn i rommet. Og da har skolen allerede gjort den tilpasningen til henne. For hun sier, for det er nemlig tre dører inn i rommet, hvem som helst kan komme inn når som helst. Det var jo ikke et rom hun skulle egentlig ha alene. Og så spurte jeg hun læreren i dag, da, så spurte jeg, hva tenkte du da? Og så sa hun, da trodde jeg hun var gal. Nå er det jo ikke det, men det er på en måte hun skal tilpasse seg. Eller saken er, hun ønsket ikke tilpasning. Hun ønsket fritagelse. Hun ønsket å lage politikk. Hun ønsket å være en foregangsfigur og lage presidens ved at det skal være religiøst, altså det skal være, religion skal kunne være en grunn til å bli fritatt fra kroppsøvning. Ja. Derfor ble hun bare irritert på alle disse tilpasningene som lærerne hele tiden prøvde å gjøre for henne. Det endte med at hun sluttet å møte opp, og det endte med at hun ikke fikk karakter i gym. Det endte med at hun, som hadde femmere og til del seksere i alle fag, ikke fikk vitnemål. Så hun saboterte på en måte sin egen utdanning ved dette her da. Ja, og det er jo helt, helt åpenbart når hun da kommer med niqab, for eksempel, og møter da faktisk en rektor som sier, nei, men det er ikke lov. Der hun bruker da alt det hun kan og sier, men hvor i opplæringsloven står det? Så skjønner du at her er det et menneske som faktisk ikke heller, fordi det er lett å tenke seg at, ja, men skolen skal kunne da sette en
sånn, her går den grensen. Ja, vi skal ha juletre for å sitere Amaladen, eller ja, vi skal gjøre det på denne måten, og det er det, altså her er jeg rektor, og her styrer jeg. Men det viser seg jo da at jenter som Ayane og Leila, som de blir kalt her i denne boka, de bruker da på en måte det demokratiske sinnelaget de har blitt oppdratt i, og vender det mot. Ja, og det synes jeg er veldig interessant hvordan de både i retorikken sin og i fremgangsmåten sin er veldig norske. Mm. Og som rektoren sa til meg etterpå at de var vel reist, at hun hadde alltid vært litt imponert, fordi at nettopp Ayane da, som var hennes elev, Leila, lillesøsteren, gikk jo på ungdomsskolen på det tidspunktet, så hun var mer i kjølvann egentlig av storesøsteren. Men når hun spør om paragrafer, hvor står det, hvordan kan jeg, ikke sant, med hvilken rett har du til å, så det er jo sånn vi ønsker at elevene våre skal være, at de setter seg inn i ting, at de stiller spørsmål, at de ja, rett og slett er aktive da. Og så endte det jo opp at det ble sendt et krav eller forespørsel. Dette gjaldt den nikaben, om å få bære den nikaben. Så ble den oversendt til Akershus fylkeskommune, og der ble det et politisk vedtak om at det ikke var lov. Og da hadde på en måte rektoren ryggdekning på det, men inntil da hadde hun bare en på en måte... Da måtte hun bruke den regelen som da sto i opplæringsloven, at elever skal følge rektors instruks. Fordi det hadde jo Ayane funnet ut, det står ikke noen klær. Mm. Og det gjorde det ikke. Mm. Nå har det kommet inn i Akershus fylke, men det er jo nettopp den debatten som er i Norge i dag. Det er ikke, vi har ikke en generell lov på det, så det er liksom skoleeier, som det heter, og det er fylkene som kan bestemme det. Og det er vel, bortsett fra Akershus fylke, så tror jeg det er ingen fylker i Norge som har bestemt ja eller nei på akkurat det da. Men så reiser de faktisk til en grusom konflikt. Og du har da skrevet på en måte et portrett av to jenter som overhovedet ikke vil delta i din... Altså, de har jo ikke bidratt med noen ting. Hvordan har du da klart å skrive... Altså, hva er det du har gjort for å skrive denne historien? Ja, nei, da må man jo bare begynne å sirkle inn. Og så tenker jeg sånn i etterkant. Altså, det er jo to måter, eller selvfølgelig 100 måter, men si det er to hovedmåter å skrive en biografi på. Den ene er på en måte samtaleboken. Det vil jo bli den ekstreme retningen der, at jeg skal skrive biografi om deg, og forholde meg til, som metode da, forholde meg til det du forteller meg. Ok? Og 100% din versjon av det. Så er det da at du nekter å bidra. Så begynner jeg å snakke med søsteren din, og broren din, og mor og faren din, og alle læreren du har hatt, elever, alt det. Og så får jeg også tilgang til alle dine papirer. Og der ser jeg, der er litt mobilnummer, altså lister, mailadresser. Begynner jeg der, og så ser jeg at du har skrevet en del ting i noen bøker. Og så går jeg inn i de stedene der jeg vet du har gått. Ikke sant? Jeg blir medlem, holdt jeg på å si. Eller jeg blir ikke medlem, men jeg går inn i de organisasjonene der du har vært medlem, som Islamnet, og så videre, og så videre. Og så kan man spørre seg, hva er det beste, mest interessante boken om deg? Og da tenker jeg at selvfølgelig kombinasjonen er det beste, men jeg tror altså, den siste versjonen er det sånn som jeg har jobbet med de jentene da. Altså jeg på en måte, de vil ikke bidra, men da må jeg til gjengjeld da finne alt det rundt dem. Og det er klart, det som mangler, det er mange ting som mangler, men det som jeg kanskje har savnet aller mest er jo deres tvil. Hva de egentlig tenkte, for eksempel jeg vet prosessen når de bestemmer seg for Syria, hvordan det ordnes, og at de reiser og hva som skjer, men liksom, når ble den tanken født, tenkte de første gangen sånn, ja selvfølgelig skal vi til Syria, eller var det sånn, nei det tør vi ikke, altså, den prosessen der den må nesten leseren bare legge til selv, eller så er den bare ikke der, altså det handler jo mer om her står det hva som skjedde, når hvordan de parallelt går inn i hva de skriver i notatbøkene sine, altså de tingene er der, men ikke helt hva de indre sett tenkte, men det tror jeg de aldri ville fortalt meg uansett. Det er to parallelle historier jeg har lyst til å, vi skal snakke om far, kanskje litt mor også, men far og bror. Men det er en figur her som er denne koranlæreren
som blir vel kalt Mustafa. Han heter, eller han kaller seg Mustafa. Det hans eget, ja. Hva skal vi si, pseudonym, eller? Mm. Ja, og han, sånn som jeg forstår det, så er han, han av mødrene det er, og det er faktisk ganske ubehagelig å tenke på at det er så mange mødre som driver barn inn i den ene radikaliseringen etter den andre. Som jeg synes gjør meg vondt å lese denne redselen for at barn skal bli for norske, for eksempel. Men denne Mustafa, han opererer jo fremdeles. Altså, vet du noen ting om hvor han opererer nå? Er PST liksom fester på han? For han har tydeligvis, ganske mye han skulle ha sagt da, i disse unge... unge hjertene. Ja, altså, Mustafa, bare for å ta bakgrunnen for de som ikke har lest. Det som skjedde, som er ganske klassisk, er at somaliske barn får ofte en ganske sånn fri barneoppdragelse, altså på en måte de får gjøre, både jentene og guttene får gjøre mye det de vil når de er helt små. Ja. Ikke sant? Være med på ting og... Spille fotball og ja, de var på svømming også. Og så blir de i begynnelsen av tenårene, og så er det da er det ofte da mødrene som blir redde for at de blir for norske. Det er i hvert fall det som skjer med denne, disse søstrene og den gjengen de er i. Og det som er litt interessant med det er at, som jeg lærte også gjennom arbeidet med den boken, er at i somalisk kultur, at vi lærer oss litt til å tro, og man leser i media, men så tenker man at kvinner er veldig undertrykt, at somaliske kvinner i hvert fall er veldig undertrykt, og ikke minst jentene. Så ser du at det er jo kvinnene som styrer all barneoppdragelse, fordi mennene er ofte fraværende. Og det er liksom vanlig, det er liksom mødrene skal drive dette her. Og mødrene er jo ofte de minst integrerte. Moren, Sara heter hun, moren til disse jentene, hun snakker ikke norsk, jeg må snakke, hun har bodd der i 15 år, jeg må bruke tolkene og snakke med henne. Hun har aldri brydd seg om å lære seg norsk. Hun har aldri brydd seg om å få seg en jobb. Hun har aldri brydd seg om å delta egentlig i samfunnet. Hun har aldri vært på et foreldremøte eller lest en bekymringsmelding eller, hun er... Hun lever i en boble, en somalisk boble i Norge med sine somaliske veninner. Og så ser hun når jentene blir 12, 13, 14 at de går i jeans og de, ikke sant, hun er i ferd med å miste dem, føler hun. Og så er det da disse somaliske mødrene i Bærum som hanker inn en koranlærer for å få dem inn i folden, som også er veldig vanlig. Og da har de valgt en ganske ytterliggående fyr fra en ganske ytterliggående moské i Oslo, som heter Tafik-moskéen, som er en somalisk moské. Og han heter Mustafa, og han er veldig flink lærer. Han er veldig karismatisk, og han driver på en måte liksom sakte en sånn... han virker å ha, da, selv om ikke han innrømmer det, han virker å ha en sånn radikaliseringsformål i sin undervisning. Og så har disse jentene en bror som er mellom dem i alder. De kom alle tre til Norge da de var små. Ayan var 6 år, Ismail var 5, Leila hun minste var 3. Han er også med på koranskolen, fordi han har ikke noe valg han heller. Selv om han er ikke så interessert som dem, så er han liksom, han sitter nå der. Og det er på søndager, så det er liksom litt sånn søndagsskole. Og mens jentene, disse to jentene blir stadig mer tiltrukket av budskapet til Mustafa, så blir Ismail mer og mer frastøtt. Først så føler han bare på et ubehag, så blir han mer og mer frastøtt, fordi han merker hvordan han... altså det første han tenker over er liksom helt den romantiseringen rundt døden. Romantiseringen rundt etterlivet. Altså fokus på at dette livet vi lever nå, det er ikke det virkelige livet, men det virkelige livet kommer etterpå, og alt du gjør i dette livet er bare en test, som skal gi deg en du får en slags poeng da, hvis du gjør de riktige handlingene i dette livet, som gir deg en god plassering i paradis eventuelt, hvis du er så heldig at du havner der. Men at han også lefler med terror, altså betydning, at han på en måte... Han vil ikke ta avstand fra... Han vil ikke ta avstand fra Al-Qaida eller Al-Shabaab eller disse organisasjonene. Og så går jo Ismail til moren sin, som jo har betalt av sin NAV-støtte til denne læreren. Det har de gjort alle disse mødrene. Og jeg sier ikke det som... Jeg mener ikke å være nedlatende overfor noen, men her, her har vi et politisk problem i Norge. At det er fullt mulig å bo i Norge og ha barn og operere, men det er ikke noe krav om å lære seg norsk eller delta, ikke sant? Men i hvert fall, de bruker sine sosialstønader for å sponse denne koranlæreren. Ismail går til moren sin og sier, vet du hva, han støtter Al-Qaida. Han er farlig, sier han.
Og moren bare vifter han vekk. Og som hun har sagt til meg etterkant, hun trodde han bare ville komme seg unna koranskolen, ikke sant? Han kjede seg, han ville heller spille fotball. Så hun var sånn, du har sikkert hørt feil. Og så er det jo denne, og det innrømmer jo foreldrene i dag, det er jo denne koranlæreren som i hvert fall de legger skyld på, at han fikk jentene i hvert fall de første skrittene på veien, og så går de videre selv, ikke sant, inn i islamnett og videre mot Syria. Men når du spør hva han gjør i dag, altså han, ja, han har vært inne hos PST i veldig mange omganger, men han er god til å ikke liksom legge igjen elektroniske spor eller snakke om ulovlige eller på en måte kriminelle ting, som jo rekruttering er i Norge, på telefon, så de har ingenting på han. Altså han har vært inn til veldig harde avhør. Mange av vennene hans har blitt trukket inn til avhør for å snakke om ham. Men de har ikke noe på ham, og han fortsetter som koranlærer, ikke lenger under den moskeen, fordi den moskeen er også nå redd for å bli på en måte assosiert med ham, på grunn av det min bok, men også på grunn av faktisk, i forkant av den altså, for familien hadde vært ute og kritisert han før jeg skrev om han. Men det var litt interessant når jeg fant ut at han også har en bijobb som var å være vekter på Universitetet i Oslo, går kveldsrunder og nattrunder, og som var litt sånn, ja vel, ok. Nei, men da er det vel ikke noe farlig med han da, hvis han får lov å ha en sånn jobb. Men nå har han sluttet med det, nå driver han et transportfirma. Ja, nettopp. Men altså, dette er jo en historie, ja, det er to søstre som reiser til Syria, men det er jo virkelig, det er for det første så er det jo en historie om det politiske spillet før og etter og rundt det som har blitt en kjempe krig og grusom katastrofe for et land og folk og for hele Europa og for naboland. Og så er det også denne her dramatiske fortellingen om faren. Og det som er, fordi du, og der er litt sånn noe av det som har, den smule kritikken du har fått handler jo nettopp om at man kan jo ikke vite dette, og denne faren, han er jo i tillegg til altså han ble jo sagt å være en dikter. Så er det litt sånn, ok, men skal en stole på den fortellingen, for det virkelig er, altså du kan jo si litt om det, men det er jo dramatiske ting som skjer. Ja, han prøver å få de ut. Ja, han reiser, altså, nå sier jeg det vi vet. Det vi vet er at han reiser etter 3 dager, ikke sant? Hva er det? Det er jo det som er viktig når man jobber med tildels utroverdige kilder, som han er. Han er en ganske monomanløgner, egentlig. Dette har vi, dette sier ikke jeg bak hans rygg, for dette har jeg og Sadiq, som faren heter, dette har vi snakket mye om. Han er vel enig i det selv også, omtrent? Ja, altså, jeg bruker aldri ordet løgn, og heller ikke i boka, for at når det er ting jeg ikke stoler på, så skriver jeg litt sånn, nå er det dikteren Sadiq som tar over. Men jeg trodde jo på han i starten, altså hele første, nesten halvannet året, så tenkte jeg at liksom altså, hovedløgnen er jo også ganske forståelig, er at han fortalte at jentene desperat ville hjem. Så det trodde jo alle rundt ham, og det trodde jeg også. Jeg trodde at denne boken skulle slutte med at de kom hjem, og at de selv endelig skulle fortelle sin historie. Så, ja, så ville vi fått den perfekte boken, både alt det arbeidet jeg har gjort rundt, og så sitter jeg liksom klar til de kom hjem, sitter og intervjuer dem et par uker, så er vi liksom... Så... var det ting som gjorde at jeg forsto plutselig at alt det der stemte jo ikke, for han hadde zoomt, de hadde lillo i dekning, de hadde rømt fra ektemennene sine, altså at de blir gifte og får barn, ja. Det stemmer at de gjorde det, men så når jeg da skjønte, de jentene har aldri ønsket hjem, de er jo veldig IS-tro, de jentene, som gjorde at jeg måtte gå tilbake på den historien. Mye av den hadde jeg allerede skrevet, så denne boken der har jeg skrevet i veldig mange omganger og omskrevet og tatt litt ned da, litt grann ned fra den første versjonen. Men altså, det som faren gjør, 3 dager etter at jenten har reist, så setter han seg på samme flyet, altså samme rute, til Istanbul og videre mot Sør-Tyrkia. Han har veldig god teft. Han litt sånn gjetter hvor de er, altså har fått indikasjoner fra politiet om hvor de elektroniske sporene deres har vært, men de tar jo ganske fort slutt. Så han viser seg faktisk at han vaser rundt i de områdene som de er, men det skal jo litt til å støte på disse to damene i nikab da. Men de kommer seg over grensen, han bare noen dager senere kommer seg over samme grense. Samme løype, fordi han smugles inn akkurat som de smugles inn.
som fremmedkrigere. Så når han kommer til Syria, så må han operere under dekke av, altså han må være på en måte, hva skal man si, eid av en av al-Nusra, som er al-Qaidas syriske arm, og lete etter dem, for du kan ikke operere alene, for da vil du lett bli tatt for å være spion. Og det er jo det som han gjør faktisk. Og disse tingene har jeg fra andre også syriske kilder. Ja, han ble tatt av IS til slutt for å være spion. Han ble kastet i fangehull. Han ble torturert. Han ble sluppet løs. Så det som vi ikke vet er på en måte akkurat, han har historien om hva som skjedde i den fengselscellen, hvor han sitter først alene, så kommer det ulike andre fanger til, som han forteller om, syrere de aller fleste. Og som blir drept. Som blir drept en etter en. Altså, akkurat de detaljene er det bare han som vet. Så da er jeg bare, men grunnen til at jeg har beholdt akkurat de detaljene er at jeg synes de var ganske viktige, fordi de nettopp handlet om at det var syrerne som er de, liksom de første, altså første og største offrene for den konflikten. Her kommer det med som fremmedkriger fra hele verden som okkuperer landet deres, tar over landet. Det er jo ikke nesten, altså det, ja, nå er det ikke en eneste syrer i toppledelsen i IS. Det var en, Al-Adnani, som ble drept for noen måneder tilbake, men offrene er primært syrerne, ikke sant, som blir tatt for å ha en kartong sigaretter i bilen sin, eller for å krysse ut en grense inn i territorium bare fordi de skal være i olivenlunden sin. Altså på en måte han hadde veldig en av disse offrene som han sitter med, eller en av de fangene, en ung bonde som har fått beskjed om at han bare kan være i halve olivenlunden sin, fordi den andre er et territorium som IS kjemper mot kurderne i. Og så er det en dag da han går over dit, blir tatt, blir kastet i fangehull. Nødvendigvis ikke at det er dødsstraff for det, men saken er at denne unge bonden, han opponerer og sier, dere har ikke noe rett til å ta meg. Jeg bor her, jeg er herfra, jeg er syrer, dette er mitt land. Så han på en måte, han slår i døra, han tar igjen, så derfor ender han også opp da på Skafotte, ifølge Sadiq. Det er jo igjen bare han som kan bekrefte akkurat den historien, men det er veldig, til slutt så er det veldig begrenset det som jeg lar han være ene kilde på, nettopp fordi jeg også opp igjennom i boken avdekket løgnene hans da. Nei, og det som gjør det veldig interessant og levende og sterkt å lese boka, er jo også de interne beskrivelsene, nesten, altså de er jentene igjen da, altså kvinnenes rolle i disse konfliktene, sant? Det er jentene, så en slags sånn rosa blogg på jihadist bride-vis, der de skriver om Nutellene avfotograferer, så de er dagligdagse greiene i denne ekstremt grusomme verden, sant? Men det er, og der lurte jeg på, fordi en av de historiene som beskrives her, er jo, vi snakket om Aisha Shehzadi, som da får et barn med Afan Bhatti, som jo kjenner alle, holdt jeg på å si. Hun tar med seg det barnet. Det barnet dør, og det vet en, at det barnet er dødt. Men du gjengir måten det barnet, i alle fall som blir omtalt, blir drept på. Og skal ha blitt drept av en annen norsk islamist som reiste, han chileneren som var der, Velasquez, eller ja, Vasquez. Som, sant, og det er og det tenkte jeg, ok, hva tenker du om den, altså, stoler du på at det er den historien som er fortalt av Aisha Shehzadi selv på meldinger til en venninne i Norge, altså er det til flere venninner, ja. Tror du på det, eller er det... Ja, jeg tror... Ellers så ville jeg ikke skrevet akkurat den historien, for den er jo... En mishandler en 2 år gammel gutt til døde, rett og slett. Mm. Ja. Nei, det er en helt forferdelig historie, og grunnen til at jeg har den med er jo mange, mange ting. Altså, en ting er at det viser noe om disse, en del av mennene som reiser. Altså, halvparten, 2/3 har en kriminell bakgrunn. Av mennene. Kvinner er en helt annen gruppe. Ikke sant? Du ser disse, Ayan og Leila, som var toppstudenter og skrev særoppgaver om Hamsun, ja. Og på en måte var veldig, veldig integrerte før de bare snur seg mot det islamske. Så er guttene en helt annen kaliber.
Og det er jo forskningen som viser bakgrunnen til de som verver seg til IS. Det er samme profil som en ungdomskriminell, stort sett. Mange har også diagnoser. Det var en dansk bok som heter Danmarks unge i hellig krig, hvor du ser at veldig mange av de har faktisk også en psykisk diagnose på ulike vis. Det kan være alt fra Asperger til mer psykopati. Som nå gjelder Bastian Vasquez, ikke sant? Det er jo, han var jo inne til politiet også med... Han har jo hatt et annet barn også, som han planla å gjøre til selvmordsbomber, som står i politidokumenter. Så her, når han da plutselig blir stefar til, til dette barnet, så jeg tror ikke han hadde tenkt å drepe det, men han slår litt for hardt på et eller annet tidspunkt. Og barnet får et illebefinnende mens han slår, kaster opp og blir kvalt av sitt eget oppkast. Blir det sagt i meldinger? I ja, Norge? Og det blir beskrevet, det blir tatt bilde av. Dette, ja, dette er jeg 100% sikker på er skjedd. Og dette er jeg også. Altså dette, ja, jeg har flere kilder enn de venninnene til Aisha på det. Ellers hadde jeg ikke turt å skrive det. Men da tenkte jeg at... altså det er, i dag så er det, ifølge FBI, så er det 30 000 gravide kvinner i kalifatet. Det er tusenvis av, altså til sammen da, av barn. Ikke sant? Det er hundrevis av mødre som har tatt med småbarna sine til Syria. Fordi de tror og har trodd, som disse jentene har trodd, at de skulle skape det perfekte samfunn. De har jo ikke dratt dit for at de skal bli drept av ungdomskriminelle psykopater. Men de har hatt en sånn... Ja, de har vært på sånne koranskole-seanser sammen hos Mustafa, ikke sant? Hvor alt i Norge og i Vesten er skittent. Det blir stadig mer skittent jo mer du snakker om det. Mens der skal de skape det rene, det rettferdige samfunnet som er styrt etter Guds lover. Og ingenting er bedre enn Guds lover. Altså, vakrere kan det ikke bli. Det er de da kan vi begynne å snakke om naivitet igjen, ikke sant? Tanken til noen av de unge jentene som har et lite barn, som tar med seg barnet. Altså, dette er virkeligheten. Og det må fortelles. Og om man kan avverge én fra å reise, nå er det jo nesten umulig å reise lenger, da. Men det var det ikke mens jeg har jobbet med boken. Hvis man kan avverge én fra å reise ved å fortelle hva som kan skje i verste fall, for der har du ingen sikkerhet. Det er ikke sånn at hvis du mistrives i kalifatet, da har du ingen steder å henvende deg til. Det er ikke sånn, du har ikke noe second chance. Det er en enveisbillett. Og som disse jentene, disse søstrene, er veldig klare på, de skriver til foreldrene at vi har reist hit for å dø. Og det er kanskje den realistiske... De har vel en mer realistisk faktisk forventning til livet der, fordi at det er tross alt etterlivet som er det viktige, mens noen reiser av naivitet og med tro på at hvis jeg ikke trives, kan jeg komme tilbake igjen. Nei, og det er jo nettopp denne her, dette drivet da, som disse jentene har, som nå situasjonen i dag, altså det nærmer seg Raqqa, altså hvordan tror du de lever nå, i dag? Nei, jeg snakket med faren deres i forgårs, og da, han har ikke hørt fra dem siden i september, og så faktisk siste gangen han har hørt fra dem er fremdeles med i boka, så aktuell er den. Begynnelsen av september, hvor de ringte for å gratulere med Eid, den muslimske høytiden. De har ikke ringt siden, men det er noen veninner av dem som har ringt sine foreldre, og som faktisk sier nå at nå er det er mindre av alt, ikke sant? Det er ikke... saken er at foreldrene kan ikke ringe dem, de kan bare ringe den veien. De ringer når de kan. Ja. Men at det er, ikke sant, det er dårligere med forsyninger, det er altså alt har liksom bare selvfølgelig, ifølge Sadiq så er det liksom maten går til krigerne ikke lenger, altså de har levd ganske bra, ikke sant, de har sendt bilder, jeg har sett bilder av de barna deres med liksom tipp-topp nye flotte babyklær, forskjellige, hvor du ser, oi, de har mange babyklær, alt er helt nytt, alt er helt rent. Det har stått et sånt glass med, ikke sant, ulike typer mangojuicer, altså det er liksom, du ser at her har de fått mye forsyninger.
Så har de jo selvfølgelig tatt over ting og fra husene til de flyktende syrerne som kanskje befinner seg i Stavanger eller Oslo eller i en flyktningleir i Libanon. De tok seg til rette i deres hus og lever jo i stjålne hus i så måte, men at de også har fått helt nye ting, ser du. Det er det slutt på nå. Nå er mange veier stengt, og krigen tetter seg til rundt Raqqa. Jeg har lyst til å bruke de siste minuttene på broren. Rett og slett fordi at han er veldig sentral. Og han, altså jeg må tenke, altså når jeg leste denne boka så tenkte jeg, han må være en av de tøffeste i landet i øyeblikket. Som velger da altså å, altså han er frafallen, som er et ganske, altså han har vendt seg helt vekk fra islam. Hvordan går det med han nå? Fortell litt om han. Ja, altså det første kjennskapen med han, bortsett fra liksom barndomsskildringen av ham, er jo egentlig når de begynner på den koranskolen sammen. Og han er den som, hva er dette? Ikke sant, spør seg og føler at dette her er ikke riktig, liksom. Og så, men han er jo fremdeles muslim, ikke sant? Det er jo et stort skritt i islam å falle fra. Så reiser jentene. Og da begynner den chatloggen, som er en slags ryggrad i boken, egentlig. Som, og det er den som får meg til å skjønne. For jeg får ikke den før det har gått nesten 2 år. Det er den som, når jeg leste den, som fikk meg til å skjønne. Å ja, men de har jo aldri ønsket å reise. Ikke sant? Det var da alle de historiene til faren falt. Hvor de har kontakta gjennom 2 år. Nå har de ingen kontakt lenger, for han orket ikke mer. Siste halvåret har de ikke hatt noe som helst kontakt. Men nå har de ikke internett heller, men altså, det var på en måte et brudd. Hvordan han spør, de svarer, de spør, han svarer. De sender, jentene sender, han er liksom, sitat fra Koranen eller IS-propaganda. Han sender tilbake igjen etter hvert som han begynner å tvile mer på religion. Altså foredrag fra astrofysikere eller fra tvilere. Til slutt så sender han foredrag av Christopher Hitchens eller noen av de som ateistene. Og han ender opp, som han skriver til dem, at han har blitt ateist. Og han sier at det er dere som har fått meg til å bli det. Fordi når jeg ser hva religion kan ha gjort med dere, at jeg har mistet søstrene mine. Han skriver sånn, jeg hadde en gang 2 flotte søstre. Hva har jeg nå, liksom? Jeg har 2 altså, maskiner, propagandamaskiner. Det har fått meg til å forstå at religion er bare historier. Religion er bare det vi forteller til, eller det man opp gjennom tiden har fortalt for å forstå verden. Så han vil bli vitenskapsmann, skriver han. Da er han fremdeles på videregående. Han vil bare jobbe med det, med fakta, det han kan, liksom, det man kan vite. Så han begynte på ingeniørstudier, og han fortsetter med det. Og han ble trukket ut i, på forsommeren, så ble han trukket ut på et sånt ungdomsprogram hos Innovasjon Norge. Det er ikke noe med min bok, det var han hadde søkt på det. Det var 100 ungdommer i hele Norge som ble trukket ut på et sånt gründerprosjekt hvor de hadde flere kurs, og de hadde en sånn sommersamling på Lillehammer. Og hvor jeg bare leste om det prosjektet, så tenkte jeg liksom sånn, norskere kan det ikke bli, liksom. Altså Innovasjon Norge, bare navnet som skal skape norske unge gründere, og de skulle på noen reiser, og så jeg bare tenkte at der har du liksom en som jentene har til de grader vendt seg vekk fra Norge. Han har altså vendt seg mot det norske. Og jeg tenker at det er også veldig styrket i familien at faktisk det er en det er på en måte begge, altså de har gått i hver sine veier da. At det sier at det er på en måte, det er ikke nødvendigvis at det var noe galt med den familien. Den er ganske klassisk, tror jeg. Men at han har valgt en helt annen vei. Og klarer seg veldig fin, og er også veldig klar på, jeg synes han er veldig klok til å være så ung som han er, ved å være unna media, ikke sant? Det gjorde han en veldig sånn, jeg var veldig, hadde noen samtaler med han på det, om han ville gi intervjuer, sånn som foreldrene har gjort. Men han var bare, jeg vil holdes utenfor. Og det jeg har å si, har jeg sagt i boka, og det tror jeg er veldig lurt han. Nettopp, han, ingen vet, jeg sier ikke hvor han studerer, ingen vet hvor, hvordan han ser ut. Navnet hans er endret, så han står ved det, og han er ikke noe sånn, han legger skjul på at han har vært med på den, men han trenger ikke,
at Norge skal vite hvem man er da. Så, eller at islamistene på Grønland skal vite hvem man er, for å si det sånn. Men han er en helt, synes jeg, i forhold til å både fortelle jentenes historie og dele de chatloggene, og ha tatt sitt eget valg. Nei, og noe av dette skal vi jo da diskutere, tror jeg, i kveld, eller det vil si det er jeg som bestemmer, for da skal jeg lede en samtale, det gleder meg til. Vi skal snakke om på en måte dagens situasjon i Norden, og da vil det bli aktuelt å diskutere også da nettopp det, altså hva skal til for at flere også tar det valget som Mustafa har tatt. Og ikke Mustafa kanskje, for det var koranere. Ikke Mustafa, Ismail. Så du skal promotere ateisme, rett og slett? Jeg skal ha ateismens... Nei, ja, det vil jeg nesten si. Neida, men jeg nå har vi noen bare 3 minutter igjen til før folk skal styrte og gå til neste arrangement. Men er det noe du tenker... Det er en liten kim av den debatten som var rundt bokhandleren og rundt denne boka her, og med kildebruk og sånne ting. Altså med, ja, men altså, dette kunne for eksempel veldig mye her kunne ikke stått i en avis, sånn uten videre i alle fall. Hva er ditt svar til det? Jo, jeg vil jo si at alt kunne stått i en avis, egentlig. Altså... absolutt, man ville kanskje skrevet det annerledes. Og så har man jo en større tilsvarsrett i en avis. I en bok så har du ikke tilsvarsrett, og det tenkte jeg også den siste boken, for at det er noen som har klaget på at jeg fikk ikke svare ordentlig på ting og sånn. Men det er jo fordi de ikke ville samarbeide. Ikke sant? Jeg kan jo ikke, når folk ikke vil samarbeide, så kan ikke jeg da, ok, dette er det jeg har. Fordi da vet jeg ikke hvor de vil gå med det på en måte. Så hvis de velger å ikke la seg intervjue, ikke ville fortelle noe, så får de heller ikke vite noe før boken kommer. Og jeg så det med, var intervjuet med Jens Stoltenberg i forhold til den boken hans. Og da ble han spurt sånn, altså, for han skriver jo en del negativt, selv om det absolutt ikke er den mest negative politikerbiografien, så ble han spurt om, ja, hva med de du skriver om, fikk de vite noe på forhånd? Nei, de får bare vite når boken kommer. Så tenkte jeg sånn, ja, har han blitt kritisert for at han ikke har informert folk? Sånn er det litt, det er bare bokens form, og det handler jo litt om trykketid, ikke sant? At hvis noen skal ha i avisen i morgen, så skal man kunne få svare, men det er så lang trykketid, altså, så vil jo, ja, så man er redd for at de skal ødelegge ting da. Så, jeg har ofte tenkt som journalist at jeg også skulle ønske at de slapp samtidig møtegåelse, for det er strengt tatt noe herk, hvis du skal være helt ærlig. Men jo, jeg går, men det er bare et lite, bare for en sånn teaser til i kveld da, fordi i denne boka så ligger der kimen til veldig mange interessante diskusjoner om islam.net, men om skolesystem, om hvordan vi møter, altså problemstillinger som vil bli mer og mer aktuelle. På hva måte tenker du at denne boka best kan, altså, hvordan kan en få til den diskusjonen som denne boka egentlig legger opp til? Nei, altså, jeg er jo opptatt av at... jeg er jo liksom, jeg tror jeg har en litt sånn folkopplyser i meg, en sånn formidler, at jeg er liksom opptatt av hva folk diskuterer i de 1000 hjem. Fordi at jeg er litt enig med deg at den legger opp til en mye større debatt enn det som har skjedd. Den er ikke sånn sett blitt plukket opp som veldig det politiske miljøet, selv om jeg har vært og blitt invitert og snakket hos Arbeiderpartiets internasjonale seminar, eller nå skal jeg snakke med aspirantkurs i UD, altså det er liksom, eller ulike militære samfunn, altså jeg blir invitert veldig mye rundt, men det har jo ikke blitt noen stor mediedebatt av hva som egentlig foregår i islam.net og hva som egentlig foregår i moskéene rundt om i Oslo. Jeg tror det nesten må være at man er litt redd for det. Fordi at jeg var forberedt på en mye større storm. Jeg synes det er litt deilig at den ikke har kommet, for jeg var liksom, jeg så for meg at jeg måtte stå i rett med forstanderen i Tawfiq-moskéen, som jeg kritiserer ganske kraftig. Men fordi ikke den stormen har kommet, så har jo han også sluppet å forsvare seg. Så jeg vet ikke, jeg tror kanskje man er litt redd for å kritisere dette her. Og så har jo også debatten i Norge blitt til dels polarisert, at du har på den ene siden har du på en måte de som
Ikke sant, si du har, eller Hege Storhaug, eller de som til det driver et slags korstog mot islam. Og så har du på andre siden folk som, som er mer unnskyldende i forhold til ja, mangfold, og det som jeg også beskriver, at det er jo sånn man egentlig vil ha det i Norge, at alle skal få lov til å kle seg som de vil, og så kan vi ikke tilbake til den, den friheten. Mens jeg tenker at jeg står hverken det ene eller andre stedet, jeg bare... Dette er det jeg fant. Dette er en start for meg å gå inn i dette, for dette var, altså, jeg ble ganske sjokkert selv over hva jeg fant midt blant oss. Det, altså, jeg tror jeg skrev på Facebook mens jeg leste denne, at for meg så er dette å lese masse journalistisk unnlatelsessynd mellom to permer. Men tusen takk, Åsne, og tusen takk til publikum. Er det luft igjen? Takk.